Jeg må jo si at dette har vi savnet. Ser deg takle og vise frem den silkemyke foten din igjen. Over et år på tidligere, nå er du tilbake. Ja, det er vel 14 måneder. Det er 13 måneder. Nei, det var dritgøy. Skulle egentlig spille i morgen mot Mjøndalen, men det ble avlyst. Og da ble man kastet litt inn i det. Det tror jeg egentlig var like greit. Slipper man å drive og knegge og tenke sånn som jeg driver med så mye. Så det var veldig gøy. Beskriv hvordan det var, at noe av det første du gjorde er jo egentlig hiver inn i en takling der. Ja, det var en ganske saftig takling med en gang. Men det var egentlig bare fint å få inn den. Det er vel egentlig det jeg mangler litt, det er det duellspillet. Å bli utsatt for det igjen da, så man ikke driver og er redd og sånn. Men det er veldig gøy. Første ti ganske tunge. Begynte å se litt på klokka og sånn, men så kom det seg etter hvert. Vi snakket jo med deg i februar, så har det vært noen tilbakefall siden den gang, men hvordan føles det nå? Nå føles det bra. Fikk litt betennelseaktige greier som man kan få når man er i opptrening. Men nå har det vært egentlig første treningsuke nå, så jeg har jo litt å gå på selvfølgelig. Men det har vært veldig deilig. Du så denne kampen fra benken til å begynne med i dag i generalprøven. Hva synes du om det dine lagkammerater har prestert? Jeg synes det er mye bedre enn det jeg har sett tidligere i år. Jeg synes det flyter bedre og skaper litt sjanser. Og så kan man mangle kanskje litt fortsatt på hvor nøyaktig man er og det å skape nok. Men mye bedre enn det jeg har sett. Så jeg synes egentlig det var sånn sett en ganske god opplevelse. Er du klar nå? Kjenner du at det nå er seg i stand? Ja, jeg blir klar nå, altså. Gleder meg til å få spille litt tellende kamper. Det tror jeg alle gutter gjør. Takk.